Akkurat 45 dager har gått siden nesten 20 000 barn i Trondheim ble stengt ute fra skolene sine. Men mandag var det plutselig liv i skolegården igjen. Ja, nå er vi veldig klar. Nå har vi planlagt i detalj gjennom ganske lang tid. Ungene blir, ungene er glad når de kommer, så det blir fint. Lærerne er veldig klare til å ta imot ungene. Og vi har organisert det sånn at det skal være veldig trygt. Og jeg ser, nå står jeg og tar imot unger, og jeg snakker litt med foreldrene, og foreldre sier at ungene gleder seg. Det er som første skoledag. Lærerne smiler også fra øre til øre, litt mette av fjernundervisning på nett. Det blir jo ikke helt det samme å sitte på kjøkkenet sitt i pyjamas underdelen, og så ha hjemmeundervisning. Det er godt å komme seg opp og ut av huset, rett og slett. Inn i garderoben, etter garderoben, vaske hendene. Vasking av hender er viktig, og en ting til. Vi har litt mer avstand, så her går vi litt lenger dit. Et skritt til. Ordfører Rita Ottervik fikk med seg første skoledag på Ila skole. At hvis den blir forkjøla eller dårlig, da skal den være hjem. Sant? Så ikke den smitter andre. Det varme hjertet å se glade unger i skolegården som gleder seg til å møte vennene sine og til å møte læreren sin og til å komme i gang igjen. Og så ser jeg jo at det er så godt organisert fra skolens side at dette tror jeg går veldig bra. Så i dag er jeg både glad og trygg. Alt går bra, får vi håpe. I alle fall til slutt.